Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no /podcast. P3. Dette er radioresepsjonen. P3. Barnehagedekning. Ja, er det det? Ja, jeg tror det. Ja. I tillegg til det så skal vi ha Fleipolini eller Faktorama. Ja, det blir gøy. Ja. Hva slags oppgaver det I dag? Handler om kosedyr kanskje, eller? Ja, masse kosedyr. Gjør det. Åh, prompeputer. Ja, så skal vi ha barnedilemmas. Ja. Og det betyr at vi må få en dilemma som passer for barn, og ikke sånne grove som vi vanligvis får. Og så har vi opprettet en ny stilling. 69-stillingen. Ja. Kanskje vi skal gi oss med dette akkurat nå? Syns det en god idé. Det var mest bare for å gjøre narr av Donkey Boy sine stemmer. Mest derfor. Det var egentlig bare derfor vi gjorde det, for å gjøre narr av Donkey Boys stemmer. Ja. For de kan jo tendere til å ha litt barnestemme innimellom. Mm. Både guttene i bandet og de som har blitt leid inn, blant annet Vivian Sørmeland som bidrar. Hei, Vivian. Altså, kvinner har jo barnestemmer. Ja, de har barnestemmer. Ja. De gjør det jo så kjempebra, leser at de selger så sinnssykt mye plater I Danmark. Hæ? Ja, yes, men trippel platina, men nå det jo ikke så mye man skal selge for platino. Platino, ja. Det ikke så mye man skal selge for sølv og gull og bronseplater synes, lenger. Er det noe jeg synes, så det at platina, eller platina, som jeg alltid har sagt, ja. Det mulig det feil, burde henge litt høyere enn det gjør. Ja. At det bare burde være, altså det sånn at Beatles, de har fått platina. Ja, og kanskje Metallica. Ja, kanskje, det, hvis man legger god vilja til, at det må være såpass. Men da må Michael Jackson også ha fått det. Han har ikke Donkey Boy, kan kanskje Pink Floyd også. Ja, Pink Floyd kunne få det også. YouTube, altså de største bandene. The Rolling Stones. Ja, de også. Kanskje til og med The Red Hot Chili Peppers. Ja, men da skal Genesis også ha hatt. Ja, de I, okay. Det borderline gullplaten da. Ja, ok. Jeg synes Donkey Boy har fått tredobbel platina. Det ser jeg. Ja, det forstår jeg ikke. Nei, men jeg trodde ikke man solgte plate lenger. Jeg trodde bare var noe som lastet den illegalt og sånt. Nei, men jeg tror du får for nedlastede, eller solgte. Illegalt nedlastede og sånt? Nei, ikke illegalt nedlastede, men nei. Sånn. Kjøpte nedlastet. Det var I hvert fall Pull Off The Eye, som denne sangen heter. Veldig, veldig vondt hvis man bare litt dårlig engelsk, sånn som vi for da høres ut som man river ut øyet. Mm. I dagens utgave av radioresepsjon så skal det, vi skal gjennom så himla mange punkter. Ja. Blant annet musikkpunkter, der vi skal spille av musikk for dere, fordi vi en musikkanal her I Petre, tross alt. Data Rock, Rihanna, First Aid Kit, Beastie Boys og Free Energy noen av mange navn. YouTube også, hvis vi rekker det. YouTube. En av verdens, det Platina-band, vet du. Ja. Mm. Det Platina-band, vet du, absolutely. Vi skal spille den You Gotta Fight For Your Right To Party med Beastie Boys. Kanskje vi skal spille en annen Beastie Boys-låt, bare for å hylle han MCA som døde her om dagen. Ja, nei, jeg synes vi skal spille den, ja, for det en skikkelig party-låt, og da får jeg lyst til å bestille pizza til naboen. På kødde, liksom? Ja, på kødde. Altså, ansjos og... Den vondeste pizzaen, selvsagt, med ananas og ansjos. Bare det, ikke saus, ikke bunn engang. Jeg bestilte den vondeste, eller par vonde pizzaer til speidlederen vår, Harald Rulsrud, husker du? Sier du det? Du mislikte han så sterkt. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg var egentlig ikke det. Det var bare at jeg syntes han var litt sånn, ja, han var litt sånn bossy. Så tenkte jeg, skal jekke den litt grann ned og bestille noen ansjospizza til han. Så det gjorde jeg. Pleide jeg for humor noen gang kalle ananas for ananas? Nei. For det jeg skjønner ikke hva ananas Nei, men, ok. Det er bare på Istavanger vi hadde. Det jeg kaller det for ananas. Ah, ja, det halvgøy det. Ja. Hva var ananas, sa du? Nei, ananas. Nei, det bare et sånn litt sånn... Åndsvakk, ja. Det? Mm. Akkurat som vi I Oslo, hvis ananas, altså mongonas, hvis du skjønner. Ja. Ja, men det ikke... Ånnas, hvis det ånnas, så det litt sånn... Samlebegrep. Molle, sier vi også, eller sa vi I hvert fall før. Mollenas. Vi skal ha dilemmas, som tidligere nevnt, og dilemmaer dere jo veldig flinke til å finne på der ute. I dag skal vi dele ut t-skjorter også. Hvor mange? To.
Det blir så slitsomt med å drive og skrive på alle sånn. Vi skal signere dem. To t-skjorter deles ut i dag til en eller to da, som har sendt inn sms eller e-post til programmet med dilemmaer da. Kan ikke to få to hver? Ja, to kan få to hver. Så kan de ha en til dame eller kjæresten? Ja, jeg liker så godt. Noen ganger så får jeg postkort fra fra lyttere, hvor de for eksempel blant annet har fått et hvor et par har vært ved pyramiden i Egypt, og da har begge på seg RRT-skjorte og stå foran pyramiden. Det er et av mine favorittbilder, har jeg på pulten min faktisk. Ja, det er kjempefint. Og så fikk vi det på nettsiden, og så er det noe som har skjedd på seg i Afrika. Ja, kjempegøy. Ja, det er kjempegøy. Er det så utrolig rart? Altså, man må jo ha på seg klær i Afrika også. Ja, men det er sånn rart i ettertid å se bilder fra et fremmed lang kontinent, ja. Som langt, langt borte, og så har de på seg radioresepsjons-t-skjorte. Husk på at Egypt også er Afrika. Ja, det er sant, det er sant. Vi deler jo to t-skjorter, ikke noe sånn der dama få. Tenk om det er de som ikke har dame engang. Ja, det kan være sånn mistet dama si. Det kan være det. Men kan kanskje dra dama med et sånt t-skjorte? Det tviler jeg på. Jeg tror du drar mer gutter enn du drar damer. 1987 kodoresepsjon, eller rr@nrk.no hvis du har et dilemma. Hvis ikke du har et dilemma, så finn på et dilemma da. Det er ikke så vanskelig. Nei, overhovedet ikke vanskelig. Send det inn til oss. Vi skal fortsette. Er det noe mer du vil si, Bjørn? Ja, jeg har også lyst til å kile med at det er jeg som har Fleipolini eller Faktorama i dag. Ja. Og i dag er det splitt av nye regler. Det er ganske avanserte regler. Men det er ikke noe sånn kjipe regler. Nei vel. Det er bare sjanse å tjene flere poeng. Kan man sanke mye poeng? Ja, det er det du kan. Ikke som i 10.000, men ett poeng om gangen, men flere i løpet av en runde. Ja, så utrolig bra teaset, sånn heter. Tusen, tusen takk. Vi lytter til Donkey Boy, nei, unnskyld, Ask Embla. Dette her er Father's Eyes. Du hører på P3. P3. Ask Embla, var dette, eller Ask Embla, Ask og Embla. Ja, det er ikke en dobbelt betydning der. Ja, absolutt. Og jeg tenker jo alltid på sangen om den røde rubin når jeg hører om Ask og Embla. Æsj! For i den boken av Magnar Mykle, som jo i sin tid ble forbudt og var kontroversiell, så var det sånn at hovedpersonen het Ask Burlefot, og så møtte han en som het Embla, og det var ikke før jeg hadde lest hele boken, som er kanskje på 350 sider, og jeg tenkte, hva er det Ask og Embla? At det er de to, altså fra denne mytologien, altså de som hengte sammen, at det var bare, jeg trodde det bare var en tilfellighet at de het Ask og Embla, men Mykle han hadde tenkt på det han. Jeg trodde var data, altså Embla var datamaskinen til norsk tipping, eller Lotto. Og du har andre referanser rundt Ask og Embla. Fordi hvis ikke folk tar opp telefonen når de skal gå opp og ned, så sier vi, ja, vi spør Embla, og så opp. Altså, ja, jeg skjønte at det var noe annet også. Ja. Men så nettopp så Ask og Embla er også... Ja, det er liksom de urfolkene i en eller annen mytologi. Hvilken mytologi det er? Norrøn mytologi eller noe sånt. Ja. Og så er de da også hovedkarakterene i den boken. Ja. Knus, knis, knas, knas. Men du, jeg har et spørsmål til deg, Steiner. Sangen om den røde rubin, altså en Agnar Mykle-roman som gikk for å være veldig grov, ikke sant? Det er masse pøking der, ikke det? Veldig mye pøking. Men den røde rubin, er det liksom kvinnens egen skatt? Jeg tror det er litt av grunnen til at den ble så kontroversiell, var at mange la mer pøk i den enn det kanskje var. Mm. For jeg også leser Røde Rubin som mus. Helt åpenbart. Deler, ja. Men jeg er grovere enn Uten en tråd av Jens Bjørneboe. Uten en tråd av Jens Bjørneboe er jo en veldig dårlig bok. Altså, masse pøking, men det er så uforsvarlig mye pøking i forhold til hva... Altså, det er mye pøking. Det er ikke noe annet enn pøking i den. Og sånn sett så er det jo som en dårlig erotisk novelle. Man vil jo tirres og kiles litt før selve pøkingen begynner, og det klarer ikke Bjørnebo, men det klarer Mykle. Jeg vil, hvis man ønsker å lese om pøking, og ikke har lyst til å kjøpe dyre bøker, så kan man gå på bruktbutikken Pretty Price, nede i Skipegata. Der selger de blant annet Aktuelle Rapport Pockets. Det er lenge siden jeg har vært her nå. Jeg synes den er lenge siden. Ja, det var før en speidertur en gang, og der har vi veldig mye god, hva skal jeg si, erotisk litteratur. Er det illustrert på noen slags måte, eller får du noe? Nei, det er ren, altså ren, ja, kanskje det er noen veldig kornete og rastrerte svart-hvitt... Jeg hater rastrert porno. Ja, svart-hvitt fotografier i forbindelse med hver novelle, men det er også... Apropos bilder, som Cupido ofte bruker, hvis det sånn, handler om at noen pøker på flyplass-tårnet, så er det bilder av flyplass med rumpe på, for eksempel. Ja, flyplass med rumpe på. Klokken er ikke mer enn sånn, sånn litt mer enn kvart over 11, så er vi langt ned i underboks. Les heller litteraturen enn det jeg anbefaler. Få snakke om noe skikkelig som jeg hadde lyst til å spørre deg om, Steinar. Unnskyld. Apropos Embla. Hvis du ble oppringt av Norsk Tipping, og du kom inn til deg greiene der du skal velge opp og ned disse tallene, jeg husker ikke hva det heter for noe. Nei, opp og ned heter det, sikkert. Ja. Tenker du at du hadde gått på lufta da, så hei, Steinar. Ja, eller hadde du sagt bruk Embla, spør Embla? Poenget er at man gjør
gjør stort sett sånn som Embla gjør. Embla gjør noen ganger smartere ting enn... Nei. Jo, for noen ganger så tar folk sjanser sånn fem, vet du, og da tenker man alltid, jeg går opp, men det er sånn, jeg går ned, og man gjør noen litt sånn dristig valg for å sette sitt personlige preg på, på spillet. Jeg hadde nok, det jeg hadde gjort, jeg hadde gått på lufta, og så hadde jeg gjort akkurat som Embla ville gjort. Ja, ok. Så enkelt er det. Ja. Jeg hadde ikke gått på lufta på at du... Nei, vet du hva? Nå har det vært så mye høyetall, så jeg går ned. Så dust hadde det ikke vært. Jeg prøver å vinne disse millionene. Embla vil jo bare spillernes aller beste. Ja, det tror jeg også. Ellers vil jeg saksøke til Embla, eller de som står bak programmeringen. Ja. Eller på hvem som er Embla egentlig, altså da stemmer til Embla. Jeg tror det er Lise Fjellstad, hvis jeg skal... Og så er det gått gjennom en voicebox da, det er jo skrudd til. Skrudd til, ja. Ned. Ja. Ok, vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer og kanskje... Jeg kan begynne, jeg, jeg har ikke så mye i dag. Ja, men det ikke, kan du ikke prøve? Altså, husk at du prøver å selge inn som noe som er bra. Jeg skal prøve å selge inn. Det som skjedde i går var ganske dramatisk for meg. Jeg hadde vært på toalettet, bare bimmelim, nummer 1. Og så har jeg vasken rett ved siden av toalettet, og der... Tenkte du, i dag skal jeg prøve å tisse i vasken i stedet? Nei. Nei, det gjør jeg ikke. Det kunne jeg gjort hjemme hos andre, eller noe sånt, men aldri hos meg selv. Men så jeg da, mens jeg stod og vasket hendene mine, at jeg hadde glemt å ta ned ringen, toalettringen. Så jeg bare brukte foten mens jeg sto og vasket hendene mine, så tok jeg foten bort, og så vippet jeg ned toalettringen. Og det som skjedde da, var at jeg vippet den så kraftig ned toalettringen, at det tar ping! I øret mitt. Jeg fikk det så kraftig at jeg fikk tinnitus i flere timer etterpå av den smellen der. Nei, men hvordan kan du si, når jeg først introduserte, ok, du kan godt få begynne, altså, jeg har ikke noe særlig dag, men nå viser det seg altså, at du har fått tinnitus av smellet som doringen lagde da det smalt ned på krystallet. Nei, på porselenet. Er ikke det en av radioresepsjons mest fantastiske historier noensinne? Men jeg prøver bare at jeg har kviset alt jeg kunne ut av en helt vanlig hverdag. Men har du fortsatt piping i øret? Jeg har ikke det nå, men jeg hadde det. Jeg mistet hele diskantene, hele det lyse registret. Det forsvant i flere timer etterpå. Sånn, hei, hvordan går det med deg? Og så hadde du ikke hørt noe som helst. Nei, ikke sant? Jeg har sett munnen bevegde seg. Ja, veldig, veldig sprøtt. Aldri opplevd det før. I tillegg til det vet jeg at du gjorde noe annet. Ja, jeg så på den Winston Churchill-filmen som gikk på kvelden. Det visste ikke jeg, men jeg tenkte på at du lastet inn en lydbok. Ja, det lastet inn. Nostradamus Testamentet av Tom Egeland. Og hvem var det som leste? Erik Hivju. Erik Hivju. Jeg lastet inn den. Jeg brukte cirka, det tar ganske lang tid å laste inn, brukte cirka halvannen time, for det var 13 CD'er. Ja, må det være så mye? Ja. Det er veldig, veldig langt. Jeg tror ikke det går an å lage en, altså ha det på en DVD mer, hvis du skjønner hva jeg mener. Eller Blu-ray, liksom. Har jeg fortalt fun fact om Erik Hivju, at han er en av de få... Altså, jeg møtte Erik Hivju bare noen måneder etter at operan i Bjørvika var ferdigstilt. Og han er det første menneske jeg har møtt. Jeg har ikke møtt noen verket før eller siden. Nå synes operan er det styggeste byggverket han noensinne har sett. Men hvor møtte han på gata da? Nei, jeg møtte han i forbindelse med noe. Det er ikke så viktig. Men jeg møtte Erik Hivju, og jeg ble jo starstruck av at han har lest inn Lucifers Evangelium. Lucifers Evangelium av Tom Egeland. Men jeg slo meg, han var liksom... Han var fra seg. Han var så frustrert, fordi han synes operan i Bjørvika var altså det styggeste byggverket han noensinne hadde sett. Operan i Bjørvika er det styggeste operan jeg noensinne har sett. Han gjør seg litt til i lydbøkene, altså. Tom Egeland. Ja, men han er veldig flink til å lese de forskjellige karakterene, og Bjørn Belte. Og de forskjellige. Synes, Bjørn Belte er da ikke noe. Han er da bare en sånn fisete albino, sånn tynn liten stakkars som ikke ser så godt. Bjørn Belte! Ja, men han har et problem, Hivju, og det er når det for eksempel kommer en e-postadresse i boka, så er det T-W-3-3-3 alfakrøll yahoo.com sa Bjørn Belte og gikk videre. Men det er ikke rart det er 13 CD-er hvis han leser e-postadresser på den måten. Han leser e-postadresser, i hvert fall i Lucifers Evangelium var det masse e-postadresser. Lucifers Evangelium. Men grunnen til at jeg har jo hørt, eller hørt han ringte 9-9-4-2-3-6-0-0. Men det er bedre, men fikk ikke svar. Men bedre det enn at du leser for fort. Men nå er det du skulle si at det som er grunnen til at jeg hører på disse bøkene til han Tom Egeland og Erik Hivju, er jo fordi at etter å ha hørt den første boken, så håper jeg igjen at jeg skal få høre den der regler om satan. Satan, shaitan, satan. Kjært barn har mange navn, kjært. Ja, faktisk ganske mye kjærere enn du trodde. Men hvordan leser han, hvordan ville Erik Hivju leste GPS-koordinater for eksempel da? 5-9 grader 6-0
sekunder. Er det ikke minutter først? Ja, det er først, er det, ja, det er kanskje minutter. Så sikkert. Så går det kanskje ikke 60 sekunder. Ja, men det er altså Tom Egeland er altså ute med en ny roman og også lydbok. Ja. Nostradamus Testamentet. Ja. Ja, samme klang som ja. Lucifer's Evangelium. Du, jeg tar over Kibbe-pinnen. Jeg så også på Winston Churchill denne filmen i går, som var en sånn der prisbelønnet HBO-film om Winston Churchill. Mm. Den er helt fantastisk. Det var liksom innsalget da, fra NRK-programledersken, eller hun Halloy-damen. Ja. Ja, men jeg synes ikke det var så veldig gøy. Men det var litt kjedelig siste halvtime, for absolutt. Egentlig så synes jeg fra start av og et godt stykke, så var han bedre enn forventet. For jeg skrudd ned forventningene for det. Jeg tenkte det ikke er så bra, så mega interessant. Men at, ja. Det var litt gøy. Han var en beinhard type, liksom. Pløset beinhard type med sigar. Han var en litt sånn sheriff-aktig type. Hadde de fått med alle sitatene jeg har hørt av Winston Churchill noensinne? Ja, ganske mange av de også. De blir lei av, for de kan jeg så godt høre. Ja. Hvordan da? Nei, sånn der champagne, ja, den skal helst være kald og gratis. Ja. Sånn, at jeg er litt ferdig med Churchill. Er det Erik Hivju som leser? Akkurat i dette tilfellet tok jeg på meg Hivju-hatten. Ja. Men jeg er litt ferdig med Churchill. Ja, jeg synes det blir sånn der, ja, det er bedre å sitte enn å stå. Ja. Når jeg tenker meg om, så tror jeg ikke de hadde med den klassiske this is not even the beginning of the end, this is not the beginning. Nei, de hadde ikke med den. Det jeg likte godt med Churchill, da, hvis det er riktig, er når han første møte med den amerikanske presidenten under 2. verdenskrig, så sitter han i badet. Han sitter og bader mens han, hva heter han amerikansk? Roosevelt sitter i rullestol bak og snakker med han, og så skal reise han opp på badet, og så tar han på seg håndkle, og så mister han håndkle, og så sier han sånn, ja, som du ser, herr president, jeg har ingenting å skjule for deg. Og da ler han seg ihjel i rullestolen, han er oppe og leser. Ja, han ler seg ihjel mot slutten av krigen. Ja, jeg reagerte på at Roosevelt, han hadde ikke briller i begynnelsen av krigen, men det var først mot slutten av krigen. Ja, det var fint observert av meg. Ja, deg, og av de som har laget serien. Spiste. Ja, hva spiste du nå? Hva spiste jeg? Kan jeg gjette? Ja. Fiskekaker. Nei, hva i all verden spiste jeg i går? Omelett. Nei, jeg spiste omelett! Jeg spiste omelett! Ja. Herregud. Vet du, snakk litt du, Tore. Skal jeg prøve å komme på hva jeg spiste? Ja, jeg har veldig... Det er ikke noe spennende å høre om mitt liv, altså. Jo. Det er veldig, veldig kjedelig. Jeg kom hjem. Selv din ordentlig, altså. Jeg kom hjem! Ja. Og vet du hva som skjedde? Ja, jeg trente, jeg pumpa jern. Og så dro jeg hjem, spiste omelett, og så på de programmene jeg har minst lyst til å se hele kvelden. Ja. Paradise Hotel for eksempel så jeg på. Ja, og nå er det i Paradise Hotel, der er det mye rare folk nå. Er det rare folk, det er mye murere og entertainere og promotører. Men er det nye folk hele tiden? Er det ikke samme tingene? Det er det som er litt av problemet med Paradise Hotel. Hadde det vært faste regler og at deltakerne kunne liksom være litt kloke da, lure seg gjennom spillet og vinne på den måten, men det er bare sånn ja, hvis jeg gjør ditt og datten, tenker de så kan jeg vinne sånn og sånn. Mm. Plutselig så kommer da Triana Iglesias og sier nei, nå kommer det en ny fyr og du må dra hjem. Og da funker jo ingenting av taktikken. Jeg skjønner ikke hvorfor Triana gjør det. Nei. Hennes hender er vel bunnet av produser? Hennes hender. Jeg var og spiste hos mutteren og fatteren i går. Nei! Spagetti bolognese. Bolognese. Sånn var det. Mer kjøttfærs enn spagetti klagde du over her? Jeg klagde ikke, men når jeg lager spagetti bolognese, så pleier jeg liksom, da tar jeg en pakke med spagetti liksom, og putter opp i en stor gryte og koker det opp. Men de er sånn bitteliten gryte med spagetti og veldig masse kjøttfærs. De er pasta-populister. Det betyr at de har mest av det de liker selv, og det er kjøtt. Ja, det var veldig godt. Jeg synes det var veldig godt. Du, det var litt om oss. Send oss gjerne dilemma. 1987 koderesepsjon, eller rr@nrk.no. Vi skal høre Lana Del Rey. Fin på platte, men ikke så bra live, har jeg forstått. Ja, dette her er Born to Die. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Det var Free Energy med låta Electric Fever, og det er altså så mye rockerelaterte ord i både navnet på bandet og titlen på denne låta her, at det er, altså, dette her er rock, liksom. Ja, ja. Free Energy kunne også vært en sånn energidrikk. Ja, eller en ny type joggesko også. Ja, nettopp. Og Electric Fever er også veldig rockete. Jeg tror de på en måte, det er litt sånn humor på gammel musikk, dette her. Ja, det virker sånn. Ja. Det er fra Philadelphia, Pennsylvania, den gruppen. Fysør. Ja, hoppet siden 2007. Noe mer enn det vet jeg ikke.
Absolutt. Noe å få med seg. Ja. Jeg ser at folk der ute, dere er ganske flinke til å sende inn dilemmaer. Vi kan godt ta. Ja, det har noe med t-skjorten å gjøre, det er helt klart. Ja, det kommer så mye at du nesten mister oversikt. Ja. Men du kan gjerne sende inn flere dilemmaer. Det er deilig å ha en pool. Send gjerne inn bedre dilemmaer også. Ja, for det er deilig å ha en pool med gode dilemmaer. Nei, absolutt. Og så kan vi ha en pool med dårlige dilemmaer også, som vi kan ta hvis vi har brukt opp alle de gode. Det er sånn drit i do eller drit i dusjen, aldri tørker seg, det er en del av de greiene. Nei, det er en del av de greiene der. Gjengangere, som vi kaller det. Ja. Drit i do eller drit i dusjen, der tror jeg vet hva jeg velger. Ja, ja, jeg tror. Men du kan ikke tørke deg resten av livet. Det går fra Bjerkreim, den meldingen der. Altså, må du ikke glemme at du sparer en god del plass på badet ved å eliminere doen, kan du lage en dobbelt så stor dusj hvis du ønsker. Et helt dusjhjørn, jeg elsker dusjhjørn. Ja. Ja, du kunne gjort det, også bare hatt litt sånn, et sånn, litt sånn større hull i den silen, hva heter det? Jeg tror ikke det er sil. Jeg tror ikke det er sil. Det er en brittisk artist med arje og fjeset. Ah, ja. Ja, men da jeg var i San Sebastian her for ikke for par år siden. Oh, yeah! Traveling Wilbury! Hell yeah! I Baskerland i Nord-Spania, så var det, altså, bidé på hotellrommet. Fy, det er så bra! Ja, men jeg har aldri jeg tør å prøve det. Det er fremmedfrykt, rett og slett. Det er det samme som du føler overfor noen innvandrere som du synes er skumlere enn andre. Ja. Jeg er ikke nødvendigvis noe skumlere. Nei. Men det er, jeg er også livredd for å prøve bidé, men det er jo helt supert. Det er jo vaske seg i ræva man vil. Det er ikke tørke seg. Hva sa du? Vaske seg i ræva man vil? Det er jo vaske seg i ræva vil. Ja, det er man det man vil. For det blir mye regner av det. Altså, det er ikke sånn at, nei, jeg tror ikke jeg gidder å dusje i dag, tør jeg bare tørke meg over hele kroppen med dorull. Ja. Da blir man jo ikke så ren som når man dusjer. Nei. Og det er jo en minidusj for analen. Nei, fordi det, altså, det, man kan jo si, nå ble vi veldig underbukset allikevel, men toalettpapir er jo bare, man bare utsetter problemet, holdt jeg på å si. Altså, du det er bare utsetter dusjen? Ja, det er en mellomstasjon før du skal dusje igjen, dette dopapiret opplegget. Dessuten så vet jeg jo at både amerikanske og sikkert også norske styrker i krigsområder bruker såkalte våtservietter i forbindelse med bomullom, og det gjør også Grand Prix-programledersken Marte Stokstad, har jeg hørt. Det er helt riktig. Det kan jo være. De også gjør det. Jeg har begynt å gjøre det selv, og så har jeg fått våtservietter i hus. Hvor er du, men du kaster ikke våtservietter i toalettet da, eller? Jo, hvor skal jeg gjøre det? Kaster i søppelbøtter? Det er ikke lov egentlig, men gjør det likevel. Jeg tror rørlegger, altså Ministry of Plumbing ikke vil at du skal kaste det. Ministry of Plumbing, er ikke fornøyd? Jeg tror ikke. Britisk humor. Ministry of Plumbing, yes. Jeg tror ikke, jeg angrer på at jeg sier sånn engelske ord. Jeg tror ikke rørleggerdirektoratet vil at du skal putte våtservietter i toalettet, fordi det som er fordelen med toalettpapir er at det går i oppløsning, som dere kanskje har lagt merke til. Ja, men jeg bruker ikke mer enn 1-2, og det er bittesmå tørk. Er det blitt en fast vane nå? Nei, ikke fast vane, men noen ganger når det sitter ekstra godt, så må jeg etter opp. Ja, men det er semifast vane for meg også, å gjøre det, altså. Ja, det ser du. Du gjør det hver gang du gjør det. Nei. Men jeg bare sier at det, man må bare sjekke de der, gå følge med i huset hvor tjukt det røret, dass, avløpsrør er da. Ja. Og jeg mener, hvis det er sånn passiv tjukt, og ikke sånn, ja, så kan du slenge inn våt savier. Se hvor tjukt avløpsrøret er. Hvordan jeg går ned i kjelleren, Så, før du bestemte deg for å begynne å bruke våtservietter, når du har bommelommet, så var du en tur ned i kjelleren for å sjekke om røren er tjukke nok. Er det kapasitet her til å ta imot våtservietter? Jeg har faktisk blitt advart i det bordslaget jeg har flyttet, om at det er tynne rør. Så jeg er veldig forsiktig, men 1-2 våtservietter tåler de. Og hvis jeg er i tvil, så kan jeg bare... Nei, det er en avgjørelse jeg har tatt selv. Jeg er god til å ta avgjørelser. Og hvis jeg er i tvil, så ringer jeg Ministry of Plumbing og hører hva de har. Men kaster du også Q-tips nedi der? Nei, det må du ikke gjøre. Nei, det gjør jeg ikke. Det må du ikke gjøre, for det ikke... står ned på tvers og samler søppel. For det lukter ikke så mye av Q-tips, nei. Nei, du kan jo fint kaste søppelbøtta. Ja. Okay. Og vasker du det og gjør det hver dag, så blir det nesten aldri skitten. Ja, det er ikke sant. Du hørte det først i radioresepsjonen, liker jeg å si, når vi har snakket om sånne ting. Du hørte det først her. Vi skal snart sette i gang... Nei, vi skal høre fra en fyr som... Du fikk en telefon her, Tore, tidligere på morgenen i dag. Ja, det var en som ringte og presenterte seg som Justin Bieber. Og jeg piggen ute med en gang. Det var litt... Hva er dette for noe tull, tenkte jeg? Men visste ikke... Det var ikke tull i det hele tatt. Det var en reell person. Det var en reell person. Men det kan en. Det var en del av en sketsj, det vet jeg ikke. Kanskje du har blitt lurt, altså en tulletelefon, rett og slett? Da har jeg i så fall tatt sketsjen, og da eier vi sketsjen nå. Ja, da har vi tatt den opp. Du skal få høre hvem Justin Bieber er, etter at vi har hørt Beastie Boys, og fred over MCAs minne. Dette her er You Gotta Fight For Your Right To Party. Du hører på P3. Det var våre gode veninner i First Aid Kit med låta
MLU, og det er ikke bare MLU den handler om, det handler også om Johnny Cash, altså, og Graham Parsons. Gamle referanser dette her. Ja, veldig. Ja. Jeg lover at det skal bli siste gangen jeg tar det opp, men vi har jo vært i Skavlan-show sammen med First Aid Kit. Ja. Tror du de husker oss like godt som vi husker dem? Altså, vi husker de så godt fordi, fordi vi snakker om det på radio. Mm. Vi nevner de hver gang vi spiller denne sangen her, og det er, de, er ikke sikkert at de driver og laster ned podcastene til radioresepsjonen. Nei, det tror jeg ikke de gjør. Nei, tror jeg ikke de men gjør. Snakket dere med de sånn at dere kan gjort et inntrykk? Eller er det, tror du, det er sånn at... Nei, ikke det særlig. Men hvis de veldig god... Eller veldig fin sang, sa jeg. Bare, jettefin dere, sang, ja. For det er sånn, det er noen som er flinke. Jeg er dårlig til å huske navn, men ganske god til å huske ansikt. Hva sier du det? Sier du ansiktsspesialist? Ja, ja, jeg vil ikke si spesialist. Jeg jobber med Minister. Men dere vet veldig godt at jeg er enormt dårlig til å huske navn. Ja, det er du. Ja, det er sånn som noen ganger er så vidt du husker hva Tore heter. Ja, det var helt han som jobber med oss. Han som jobber med meg hver dag på radioen. Han Tore til Steiner, han Toremann, Toremann. Men jeg vil jo gjerne... Jeg håper de husker oss, altså Johanna og Klara Søderberg, søstrene Søderberg. Hvis dere husker oss og hører på, kanskje dere laster ned podcasten fordi dere liksom fikk så utrolig godt inntrykk av oss på Skavlan Show, så send oss en mail, vel? Ja, men da, aller mest stas hadde det vært hvis jeg i sommeren til sommeren dumpet ned et postkort i kassa mi. Postkort. Og så var det bare sånn, her er vi på Mallorca, hilsen jentene i First Aid Kit. Ja. Ikke sant? Det synes jeg har vært slags. Jeg tror svensken drar til Magaluf. Tror du han? Det er Magaluf, er ikke det en by? Ja, det er et tett sted på Mallorca. Ja, for det er på Mallorca. Ja. Palma, Magaluf. Og Minister of Mallorca. Det er et sted til der også, som Al-Qaida eller noe sånt. Al-Qaida. Men tror du han, vennen til svenskekongen, som også var på Skavlan den gangen kvelden, tror du han husker også? Vet du, han tror jeg faktisk at ansiktene våre har brent seg fast for han. Tror du Kristian Ringnes sa, som også var på Skavlan den kvelden, husker det? Han podcast også, han. Tror du det? Han, ja. Alle som var på Skavlan den kvelden, kan ikke vi ha en reunion snart da, for det var så koselig. Og så han der Oleko Kako, han... Oleko, Oleko! Nei, han er artisten som spiller på slutten. Ja, han, altså, han er svart i ansiktet. Ja? Ja. Kiwanuka. Mikael Kiwanuka. Ja. Ja, han, vi kan ha reunion. Ja, det har vært kjempestas. Nei, vet du hva? Vi må komme oss videre. Ja, vi kan drømme oss tilbake til da vi var på Skavlan. En av de mest fantastiske opplevelsene jeg har vært med på. Ja, jeg er jo helt klart. I Sveriges hovedstad, Stockholm. Neste, tandemhopp. Ja, jeg skjønner. Okay, send kjenning. Du hører på P3. Ja, vi har fått inn mange dilemmaer, og det kan ha noe med t-skjorten å gjøre, som vi skal dele ut mot slutten av sendingen. Kristine har sendt oss en e-post. Hei, Kristine. Hun skriver, hei. Hei. Hvis dere havnet på sykehuset, eller sykehus da, generelt. Poliklinikk eller liggende en uke? Nei, sykehus, da er du innlagt. Ja, innlagt. Okay. Ullevål, for eksempel. Ullevål. Ja. Det er andre sykehus rundt omkring i landet. Rikshospitalet. Ja, samme det vel. Ja. Hvis dere havnet på sykehuset, ville dere hatt en ung, nyutdannet sykepleier, eller en gammel, erfaren sykepleier, skriver Kristine. Det siste, helt klart. Det er klart at det er morsomt å og pirrende og sånn, hvis det er sånn du tenker. Ja, men ja, så jeg tenker, da er det gøy med en ung, dette selvfølgelig heter jeg sier nå, men sånn i forhold til å bli frisk og komme seg ut og komme seg på beina igjen, så vi går for den erfaringen. Ja, jeg er helt uenig, jeg har hatt erfaringer med unge sykepleiere, ja, masse, det skal jeg love deg, i huet og ræva. Og det er, ikke vær så gøy, ja. Det er det som er bra med unge sykepleiere, at de er sultne. Og de har da stoffet de lærte på sykepleierskolen friskere i minnet. Mm. De har ikke den erfaringen som de eldre sykepleierne har, men jeg går da for de unge på grunn av de to første egenskapene jeg nevnte. Hva var det? At de har det friske minnet. Hører du ikke etter han har snakket? Jeg tror du husker tilbake til tingene han har sagt. Hvordan skal du aldri være med i Aktuelt med han Erik Wold? For det, jeg husker ikke hva de andre sa, men... ja, men det er korttidsminnet. Det er litt dårlig, faktisk. Ja, ja, ja. De er sultnere. Ja. De er sultnere på å gjøre inntrykk. Og så de kanskje oppdatert på informasjon eller siste nytt. Liksom. Det jeg prøvde da var å få dere litt sånn ut på glattisen her. Fordi Kristina, hvis han ville hatt en ny utdannet sykepleier, eller en gammel erfaren, og så var du inne på det, Bjørte. Ja. Unge fordi det er sexy og sånn. Ja. Men sykepleier kan også være mann. Ja. Men du lot deg ikke lure, du, Tore. Men som jeg pleier å si, menn kan også være sexy.
Det er mange menn som er sexy. Mange menn som er sexy. Veldig mange menn som er sexy. Ja, så jeg går, hva gikk du for? Jeg går for gammel, erfaren gubbesykepleier. Ja, samme her. Jeg skal ta et dilemma som det er litt ned i underbuksa, men det er et godt dilemma, okke som, for det er godt balansert på begge sider. Underbuksen er full av dilemma. Det er det. Og det er fra Ballefrans Omærlig. Det har verdenshistorien vist. Det har det. Ok, her er et lite dilemma, sier Ballefrans. Dø som en helt i en heltemodig aksjon når du er 60 år. Og her tenker jeg, ikke forfatteren, Allah! Et brennende bilvrak eller lignende. Så går jeg tilbake igjen til tekstmeldingen. Eller dø mens du surfer på dyreporno og blir funnet foran PC-en med nettsiden oppe og loffen i hånda når du er 75 år gammel. Så det er 15 års forskjell her da. Det er 15 års forskjell, men 60, det er too young to die. Men 75, det er også too young to die, men likevel respektabel alder å oppnå. Men 60, du har jo fått levd 60 år, altså. Jeg mener, allerede når jeg er 44, og jeg mener sånn, begynner å ha opplevd en ting allerede, som nå, om jeg skulle bli 50, så hadde jeg jo heller dødd, tror jeg, i en helt modig aksjon. Enn å bli tatt på fersken, død med loffen foran i hånda og sånne greier. Med dyreporno på skjermen. Ja. Og skjebatten i vakt. Det er vel ikke i vakt når det blir funnet. Jo, det kan jo også. Jo, det har jeg hørt, når du dør, så går den rett i vakt, eller kanskje nei, men hvis den er i vakt i det du dør, så er det vel en sånn rigomorta. Hei, Rigo. Det der, det spøker vi ikke med. Nei. Så at det blir... Ja, samme det. Samme det jeg mener Rigoberta. Men det eldre folk skal tenke på, hvis man har for eksempel seksuelt... Altså noe pinlig for eksempel i skapet, en oppblåsbare Barbara eller noe sånt. Eller kvitt deg med det. Før du liksom dør. Og det kan jo selvfølgelig være vanskelig hvis du bare plutselig dør av slag. Ja, så vil jo, kommer jo familien og skal rydde opp i leiligheten igjen. Så, det er ikke så farlig for ettermeldet, for det vil aldri i en nekrolog eller i noen minne når blir dratt fram de flaue, de, altså bokstavlig talt barbrane du har i skapet, det vil ikke bli trukket fram. Det vil bli som dysset ned, og det er noen få som får vite om det. De sprer det ikke rundt. Nei, det gjør ikke det. Så jeg ville helt klart dødd som 75 år gammel. Ja, altså, for nå er man død, liksom. Han hadde fortsatt lyster. Men det er sånne lyster. Dyreporno er ikke så farlig. Jeg har lært av min... Dette her sa naturfaglæreren vår da jeg gikk på ungdomsskolen. Hva heter han? Ivar Nordberg. Hei, han var en veldig hyggelig fyr, veldig flink klasseforstander også. Han var stor klasseforstander og hadde matte og blant annet. Kontaktlærer, tror jeg det heter nå. Ja, samme fankerne. Men han sa, altså, hvis ingen av partene tar skade av en seksuell omgang, så hvorfor ikke, liksom? Men dyrene kan ha vært dopet ned og mens de tar spiller. Det er ikke lov. Liksom. Altså, du kan jo være, altså, på nettet, så skal man jo da helst se etter Max Havelaar-merket og dyrepornosiden. Ja. Hvor rettferdig dyreseks. Hvor det er blitt ivaretatt, og de får stempel fra Max Havelaar. Men jeg mener jo, i tillegg, hvis man ser at Seven smiler, så kan det jo ikke være særlig tvil. Nei, men det tror jeg det er med annen porno. Men jeg synes alle Seven smiler. Som er dopet ned, som er blitt tatt bilder av, de smiler. Dette dopet ned kan jeg ikke vite. Men så kan det være den pureste porno, kan det jo være folk blir dopet ned, men jeg må jo bare ta sjansen på at det ikke er det, da. Og da mener jeg at så lenge de smiler, så er det lov å se på. Se etter Max Havelaar-merke på dyrepornosiden du surfer på, for da er det garantert ikke dopet ned dyr. Nei, og jeg kan jo også... Men mener du at det er ikke noe problematisk å ligge med, for eksempel, bruke sau som eksempel her, hvis sauen ikke liksom tar skade av det, eller ikke har for vondt, da? Nei, men å ligge med sauen er jo noe helt annet enn å se på bilder av andre som ligger med sau. Ja, det er helt forskjellige ting, ja. Det er to helt forskjellige ting. Sånn at, men det var jo ikke det var snakket om. Men jeg mener, man vil jo aldri med en sau som man ligger med få den ærlige meningen og liksom fra sauens side, var dette ok? Eller satte du pris på dette her? Nei, for eller, du sier bare uansett. Ja, vanskelig å lese signalene. Hvis du måtte ligge med dyr, vil du ligge med vilt eller med husdyr? Jeg tenker kanskje husdyr, for man vet liksom ikke hvordan... Der har vi et dilemma. Ville dyr, ja, det er dilemma. Hvordan ville dyr ville reagere, eller om de ble... Ja, jeg ville ligget med... Altså, jeg, for at ikke... det er ikke så, jeg ville nok også valgt husdyr, men da ville jeg ligget med beskyttelse, mens ville dyr, det hadde ikke vært... Uansett beskyttelse, selvfølgelig. Nei, de er ville dyr, rene dyr som lever uten naturen. De har jo ikke masse ekle sykdommer og sånne ting som de får av... Det var det han sa, han som fikk AIDS opp å gå i menneskehetene.
det? Jo, jo, men han hadde uflaks, maks uflaks. Men ikke Max Avelar. Ikke Max Avelar, det er to forskjellige ting. Okay, nei, vi, men dilemma var også... Det var dø en heltemodig aksjon når du er 60, eller med loffen i hånda når du er 75. Heltemodig 60. Fikk ikke bikka deg over. Nei. Jeg går også for 75. Jeg vil ikke at dere som hører på også ta stilling til disse dilemmaene. Det er ikke så viktig, men det er ganske viktig. Vi tar en liten pause, eller? Det kan vi gjøre. Ja. Vi tar en musikalsk pause med våre venner i Datarock. Dette her er Give It Up. Dette er Radioresepsjonen på P3. Dilemmas akt 2 går i gang nå, og Bjørte, var det du ler av? Nei, ingenting, jeg bare fniste. Du kan ikke si, det er ikke lov å sitte og fnise på raden uten å si hva det, er, hva det gjelder. Ja, men det er ikke noe morsomt. Det var bare... Bjørte, du fniste av det. Bjørte stilte meg et spørsmål. Tore, hvem er den historiske figuren Petter Dundas? Og så sa jeg, det tror jeg er en lytter som gjør narr av Petter Dass og deg samtidig. Nei, det er ikke... Salmeskriveren. Salmeskriveren. Nei, han, er norsk, han er norsk stjernedesigner, Petter Dundas. Ja vel. Det er norsk stjernedesigner. Da er jeg klar. Jeg, får... jeg kan ta en... Ja, jeg også har masse. Jeg har ikke fått tatt ennå noe, jeg. Nei, det var synd. Kan jeg ta... Ja. Da tar jeg en som kommer fra Pluggen Balle. Hei, Pluggen. Hallo. Unnskyld. Kun spise fra fat, eller kun spise fra bolle? Er det stavangerfat? Altså for meg, jeg er så usikker på hva fat det er. Er det sånn tallerken? Ja, for det er tallerken. Ja. Dialektiske forskjeller er også. Sånn, har du fat til maten? Så fat. For ja, så fat for det er ikke sånn serveringsfat, ja. Eller sånn. Ja, et svære fat til å ha frukt og grønt. Ja. Eller bolle. Eller bolle. Ja. Spiser man, jeg elsker å spise fra bolle, nesten hva det måtte være. Oh, ja. Ja. Er det fordi det er liksom, du har vegger på tallerkenen, så at du slipper å bruke, kanskje, du, i stedet for å bruke kniv og gaffel, så kan du bare bruke gaffel, og så dytte maten opp til veggen, og så løfte den opp. Ja, sånn kan du gjøre, men du kan også spise sånn skikkelig med skje, eller med gaffel, ja. Ja. Er du litt sånn litt kineser, litt asiatisk? Jeg er litt... De spiser opp fra bolle, inntrykk. Jeg er 35% kineser. 35%? Ja. Hvordan fikk du til det? Nei, men det må jo komme fra et sted at jeg foretrekker å spise mye fra bolle, da. Ja. Ja. Meg, er det genetisk, tror du? At faren din fars far, han var på... Nei, jeg tror det... Nei, det er ikke litt... så interessant, egentlig, nei, dette her. Jeg skal bruke litt FRP-retorikk, sånn som jeg pleier. Ikke, altså, alle muslimer er ikke terrorister, men alle terrorister er muslimer. Det er ikke riktig lenger. Nei, det er ikke riktig lenger, men det var riktig en periode, ja, det, ja, sa Fremskrittspartiet. Ja, og da mener jeg... All mat kan... Nei. All mat, si alle, det, oh, ja, okay. All mat kan spises fra bolle, men ikke all mat kan spises fra fat. Skjønner du? Altså, ja, det jeg mener, det, ja. Hele, du sa det veldig godt, for det er det jeg prøvde å si, men ikke klarte. Men det er det som er så genialt med bolle. Da, ja, derfor går jeg også for bolle. Snacks, suppe, kjøtt, kjøttsuppe. Jeg også går for bolle. Bolle er et multiverktøy når det gjelder altså, bolle spise er bestemt. Bolle er bestemt. Bolle er tre på bolle. Tre på bolle. Jeg hører også lytterne der ute, jeg hører litt sånn, bolle, sånn far out. Ja, ja. Far out, dude. Nei, men jeg hører liksom, jeg hører bolle, velg bolle med en. Ja. La meg ta et dilemma da. Det er fra Jarle Storfisker. Storfisker. Ja, hei Jarle. Jarle Antonsen, dette er da. Han skriver, jobbe i helsevesenet eller i industrien resten av livet. Husk at du jobber med mange kvinner i helsevesenet, for det er jo et omsorgsyrke, eller i hvert fall de fleste yrkene innenfor helsevesenet er det. Og så skriver han, om dette er positivt eller negativt for uglene, diskutere uglene, ja, det er oss. Det som er ulempen med å jobbe i industri, at jeg tror at der er man jo mye større, er det mye større far for at bedriften din kan gå kunk, kan bli lagt ned, arbeidsplasser kan bli flyttet ut. For eksempel rekk. Ja, for eksempel. Mens helsevesenet vil jo alltid være der. Ja, det vil jo det, men det er nedskjæringer i helsevesenet også, men det er altså, i mye mindre grad selvfølgelig, og det er ikke så skjørt. Og hvis det er nedskjæring et sted, så kan man flytte til et annet sykehus. En ting som er deilig ved å jobbe i helsevesenet også, er at man kan gå med kroks hele dagen, mens i industrien må du gå med vernestøvler. Det er ikke sikkert du kan gå med kroks, for jeg har hørt at du ikke kan gå med kroks på grunn av statisk elektrisitet. Ja, du har hørt det, men da jeg besøkte, jeg vet ikke hvor du hørte det, men jeg har vært blant annet på Oslo kommunale legevakt, og der har jeg sett sykepleiere og også legepersonell gå med hvite kroks, så det er ikke, jeg tror ikke det er noe regel. Jeg var, det er ikke lenge siden jeg
var på Ullevål universitetssykehus, og der var det også massevis av crocs. Jeg har også hørt at den statiske elektrisiteten de skulle produsere gjorde det farlig for pasienter og utstyr, men det er tydeligvis at det er de blanke i. Ja. Ja. Det er bare å ta på ting hele tiden. Hvis du, hvis du får, opparbeider deg statisk elektrisitet, så er det bare å ta på ting hele tiden. Eller jorde deg kan du også gjøre. Hvordan gjør det? Ja, du tar en ledning og kobler deg til jord på en eller annen måte. Det er jo en veldig slitsom prosess hver gang du skal gjøre noe. Men jeg må si, jeg synes helsevesenet virker veldig hyggelig å jobbe i, og dessuten er det litt sånn der man kan syte og klage, og det er offentlig, og det synes jeg også, jeg elsker å jobbe i det offentlige. Jeg tenkte å jobbe i olje, altså jobbe på plattform for eksempel da. Tjene mye, mye, mye mer, og masse fritid i tillegg. Men er det industri, er det å jobbe i industrien og jobbe på plattform? Ja, det er industri. For at man må jobbe på sånn stålverk, eller spikre paller, eller... Spikre paller gjør det i fengsel. Ja, ok, så det er ingen kommersielle pallespikkerier? Jo, det er det sikkert også, men jeg har hørt at spikre paller, nå skal vi spikre paller, ja, fine paller. Fra da Vaselina satt i fengsel. Vaselina sitter i fengsel. Ja. Ja, jeg går for å jobbe i helsevesenet, møte folk, ta vare på dem, være grei mot dem. Mm, men det er mye gamle damer som driter på seg og surer. Ja, men det, men det tror jeg vender seg ganske fort til, altså. Absolutt, absolutt. Absolutt. Ja, jeg går for industrien, for jeg synes det er tøffere. Jeg vil ikke være så, jeg synes det er så feminint å jobbe i helsevesenet. Ja. Jeg går for helsevesen. Ok, tre på helsevesenet. Nei! En på industri og to på helsevesen. Ja, ja, si det da. Kortidsminne. Kortidsminne, jeg slår. Kunne ikke vært med i debatten. Jeg tar et trilemma her fra favorittpolakken Pavel. Hei, Pavel. Hei, Pavel. Han er størrelse M. Altså, jeg møtte deg, Pavel. Du er en large. Jeg beklager. han skriver her, dø i Hindenburg-ulykke, dø i Titanic-ulykke, eller dø i romfergen Challenger, som jeg tror bare er... Har vi ikke hatt noe lignende dilemma som dette tidligere? Kanskje. Ja, jeg ville i hvert fall helt klart dødd i Hindenburg. Ja. Litt fordi det å dø i Hindenburg, tenker du sånn, åh, vi klarte det, og så dør man. Mm. Mens Titanic var bare sånn, vi har akkurat startet, og så drukner vi umiddelbart. Men det er jeg tror den der Titanic, det gikk jo noen timer fra liksom, oi, vi har krasjet med et isfjell, til man døde i vann. Men herregud, det var jo første kvelden eller noe, dette ulykken skjedde, mens Hindenburg kom seg og jagget meg helt til New York, fra Europa. Første kveld, jeg har vært ute et par kvelder, hadde jeg ikke det? Nei, jeg tror ikke det er så mange kvelder det var ute, skjønner du? Okay. Så det var litt døft. Ja. Men det tar jo lang tid, på en måte, når det ligger kalde vann der og sånn, og, mens Challenger, da er det bare... Ja, den velger jeg kanskje ikke, for jeg har ikke noe i rommet å gjøre. Nei, men du kommer jo ikke så langt til. Nei, men det er planen. Nei, men her må du jo tenke at, hva er minst smertefullt, og der tenker jeg enig med deg, Steiner, hvis det er det du var på vei til å resonere deg frem til, at å være på Titanic, det tar litt tid. Ja, du kan ikke skyte deg i huet på Titanic også. Ja, men jeg tror ikke det er lov å fucke med dilemma og sånn. Men så jeg tror kanskje, og med Hindenburg også, så tror jeg også at det vil ta noen tid før du steikes opp der. Altså, jeg går for den der romferien. Jeg går for Hindenburg. Hindenburger Thor, velger jeg. En referanse til Brandenburger Thor. Det er ikke en tårn. Nei, det er mer en port. Det er tår. Ja, det er en tår, rett og slett. En slags port inn til Antonin Lindenvesi. To på Challenger og en på Hindenburg. Ja. Har du gått under den Brandenburger Tår? Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg er Europa-europæer. Ja, det er sant. Jeg har vært i Berlin veldig flott akkurat der. Ja, kjempeflott der. Jeg så folk som lekte på det der Holocaust-minnesmerket. De du er jo så lett å leke der. Ja, for det er fristende å leke der. Ja, det er det. I Berlin. Kanskje en av de beste lekeplassene jeg har sett, det er for eksempel leke krig mellom Holocaust- Ja, men, men jeg tror det er greit at små barn springer på de klossene der. Det må jo være greit. Ja. Men jeg tror foreldre må si hvorfor de er der, de klossene. Og du, en annen ting, bare en liten stikk i siden til Holocaust-senteret i Berlin, så sier de sånn, de skal lese, altså inni der så er det en installasjon hvor de leser opp alle navnene til alle jødene som ble drept under 2. verdenskrig. Ja. De leser veldig sakte, for de sier sånn, det tar 11 år å lese opp alle navnene, men da går han å lese litt fortere. Det var sånn Raben Goldstein. Men Hivju leser jo ikke fortere. Han leser... Det må være greit. Det er for å illustrere hvor mange som døde. Da. Ja, men det vil kanskje si at hvis de sier det tar 11 år å lese opp alle navnene, så skulle jeg klart det på 5. Ja, men det er ikke noe som skal i Guinness rekordbok. Hvor fort kan du lese alle navnene på de som døde under 2. verdenskrig? Sier du at Holocaust ikke er i Guinness rekordbok? Det tror jeg ikke. Det er jo ikke et av de største folkemordene som... Ja, men ikke det største, da. Nei, ok, men du mener at det største er... Vi bør ikke snakke mer om det. Bare vis respekt for Holocaust-installasjonen i Berlin. Ja. Der jeg sier, ikke leke på den. Og hvis du skal leke på den, så skal du vite hva du leker på. Ja. Jeg synes det skal være lov å leke på den, men ikke le og sånn. Nei, ikke le og sånn. Ok. Greit, vi skal høre Drake sammen med Rihanna. Dette her er Take Care. P3 er radioresepsjonen.
Lale med Sam Dae Young. Jeg blir litt sånn trist hver gang jeg hører den sangen her, samtidig som det er en ganske nydelig låt. Ja. Veldig masse følelser som bobler i meg. Er det det? Men du er en følsom person, Steinar. Ja, er jeg ikke det? Ja, du er det. Ja, men jeg mener selv at jeg er det, altså. Ja, ja, jeg mener selv at du er det, jeg også. Ja. Hvem tror du er mest følsom av oss? Det er deg eller meg. Jeg tror det er deg på første plass, og så jeg på andre, og Tore på tredje. Jeg tror det kanskje, jeg er ikke sikker på at Bjørte slår deg, Steiner. Nei, det er ikke sikkert. Jeg tror det er ganske følsom type. Mm. Mener du det? Ja, ja. Nei, det betyr ikke at man er følsom. Det er ikke det samme som at man har en veldig høy terskel for å snakke om underbuksehumor eller voldshumor. Nei. Eller vold i det hele tatt. Mm. Det er bare altså, hvordan man reagerer på ting. Ja, ja. Det kunne hatt en nei. Du har en følsomhetsduell. En følsomhetsduell, ja. Følsomhetsspalten, ja. Vise triste bilder og se hvem som begynner å grine først. Ja, det er spennende. Ja, men jeg tror det er sånn ulike, men det er ulike måter å være det på, selvfølgelig. Ja. Men det er sånn at man vil, ja, det er ikke sikkert man... Jeg kommer aldri til å begynne å grine av et bilde. Det er uansett hva, hva det er i det bildet. Ja, jeg tror ikke jeg har sett, men jeg har begynt å grine av bilder. Jeg har begynt å grine av reportasjer. Ja, reportasjer kan jeg gråte av, og Hollywood, store Hollywood-filmer kan jeg gråte av. Ja. Men ikke dokumentarer som jeg aldri har grått av. Det er deilig når man slipper opp, hvis man sitter og ser på en eller annen film da. Ja, nå begynner det å bevre i leppa, så bare... Det begynner å bevre, og så bare tenker man, nei, skal jeg holde det inne, mm. Og så gjør man ikke det, man bare, og så gråter man, så renner tårene litt ned over kinnet. Det er litt godt det også. Mm. Jeg kan også begynne å gråte av søte, hvis jeg hører søte stemmer, for eksempel. Nå tenker jeg på for eksempel folk som har Down-syndrom, sier noe positivt. Åh, sånn, ja. Gullkorn fra folk med Down-syndrom, eller små barn, ikke barn. Men jeg så den Tropic Thunder her om dagen. Ja. Og den karakteren, han gjør en sånn Ben Stiller spiller jo liksom en kriger i den filmen, ja. Men så har han også gjort en rolle til som heter Simple Jack, ja. Hvor han går, som han heter, full retard ifølge Robert Downey Jr.'s karakter, ja. Og så må aldri gå full retard, for da får du ikke noen Oscar, så er det liksom diskusjonen. Du må være halvgæren, ja. Men da, når han for han, Simple Jack, du får se noen sånne scener fra den filmen, og han spiller også den i denne opiumsleiren. Husker du dette? Ja, jeg husker det. Og da han sier sånn der, at jeg tror moren hans er død eller noe sånt, så sier sånn, I want to go and hvor vil han gå? My night movies and my eyes are raining. Og da synes jeg det er så flott, for det er en enkel fyr som beskriver liksom. Så hvis du hadde sittet i Oscar-juryen, så hadde du kanskje nominert den til å vinne? Den karakteren og sånt, altså, Simple Jack er jo bare en fiktiv film. Men det er vel snakk om i filmen av hva det er mulig å vinne Oscar for å spille det. Men vinner ikke Oscar for den, han vinner jo en eller annen Oscar på slutten. Ja, men det er en dokumentar om dokumentaren om den filmen de egentlig skulle lage. Herregud, da blir det komplisert for meg. Veldig komplisert. Veldig, veldig komplisert. Men aldri gå full retard, det er liksom tipset. Ja. Mm. Men jeg holdt på å begynne å grine i går av en reklame for Libro Bleier. Det var sånn veldig sånn, det var kjempesøt reklame. Det var et barn da, som de spiller litt sånn voksenaktig, men en bittelite barn som er på festen med mange voksne, og så får hun øye på en liten gutt der, og så går de ut liksom ut for festen, ut, liksom, der, sånn, ja, de, litt sånn voksenaktig, og så møtes de ut for med sånn fontene og sånn, og så kikker de på hverandre. Den så jeg, det var ganske rørende. Uansett så er det ikke lov å grine av reklamer. Nei. Er det ikke det? Nei, det er egentlig ikke det. Altså. Det spiller på følelser så vanvittig noen ganger. Den reklamen jeg nesten begynner å grine av, det er den nye reklamen for Idun Ketchup, hvor den italienske tomatbonden, altså alle tomatene hans, bare blir borte. Mm. Bare pop, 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 fordi det er en norsk dame som skal ha ketchup på kyllingen sin. Og så blir tomatene hans borte? Ja, og da synes jeg så synd på den tomatbonden fra Italia, for han ser så paff ut der han står blant tomaterankene sine. Og det synes jeg, da vekker jeg følelse om det. Skal jeg si hvilken reklame jeg begynner å grine av? Ja. Det er den Coprix-reklamen, den der «Smil, du har gjort en god deal!» Da kommer tårene ut. Nei, du gjør det. Ja. Taco! Kjøttdeig! Betal for tacoen! Jeg får kjøttdeig gratis! Smil! Du har gjort en god deal! Hva med Garnier? Den synes jeg også er alt av Garnier begynner jeg å grine. Hei, Terje. Hei, Terje. Jeg møtte Terje i går. Jeg jobber her på USA. Garnier. Ok, vi skal ta siste runde med Dilemmas, men det blir først etter at vi har hørt den utrolig kule hiphop/rap/pop/... låta No Church in the Wild. P3. Dette er P3.
Mathais har sendt oss et dilemma via e-post, og han skriver hallo, hallo, takk for et veldig bra program. Veldig hyggelig å høre det, Mathais. Han skriver også et dilemma her. Ha overdreven dramatisk musikk hver gang du beveger deg, for eksempel når du kommer inn, eller Star Wars-tema, for eksempel når du kommer inn i en butikk, eller aldri mer lyd på filmer, altså at man kutter ut all lyd på filmer. Oi, det er da for eksempel hvis du går inn på din lokale Bunnpris, for eksempel, da, så er det sånn Jeg skal bare ha en liten rømme, og så bare skal du inn. Er det Ministry of Film Music? Hæ? Er du fra Ministry of Film Music? Ja, er det bare et teknisk spørsmål? Kommer bare musikken magisk fram, eller magisk fram. Har du store høytalere festet til skuldrene? Nei, magisk fram. Altså, du skal inn i, etterpå skal, når jeg er ferdig med sending, så åh, det er deilig å være ferdig med sending, og hvis det gikk greit i dag, og bla bla bla, går bort ved gangen her, bort til kantina, og så kommer det inn i kantina, og så må snur alle seg bare, å nei, der kommer Tore eller Bjørte. Alternativ var aldri ha filmmusikk igjen? Ja, aldri mer lyd på filmer, det gjelder da all slags lyd fra filmer. Altså, du må se, bare se bildene og lese eventuelt undertekst. Nei, da får jeg bare, da velger jeg det siste, og så får jeg lese bøker og høre radiodokumentarer. Ja, jeg er helt enig. Filmer klarer jeg meg uten, altså, det er luksusvare, liksom. Men det er litt kul, jeg synes det er litt så stas. Ja, men tenk når du har en dårlig dag og ikke vil være så sosial og snakke med andre folk, og du vil være litt sånn for deg selv og skal bare lure deg innom og hente en frossen pizza på Rimi eller noe sånt. Ja, det er strev. Ja, det er strevsomt. Ja, det er veldig slitsomt. Det er veldig, veldig slitsomt. Tre på lydløs film. Selv om film, altså lyd på film er egentlig et veldig viktig aspekt ved film. Ja, det er viktig, men ikke så mega viktig. Jeg trenger ikke ha så sinnssykt høy lyd når jeg ser film. Se så, det var jo en Oscar-vinnende film uten lyd her bare for noen få måneder siden. Ja, den stumfilm. The Artist, formerly known as Prince, tror jeg den egentlig heter. Jeg kan ta et dilemma her som har kommet inn fra Jan Roar. Hei, Jan Roar. Jeg jobber i Netcom. Jobber jobb mer, jobb hardere der dere jobber. Det trenger mer dekning. Bedre dekning må vi ha. Hva ville dere valgt hvis dere måtte bo en uke på hotell og måtte velge mellom Hotel Cæsar eller hotell i særklasse? Og da er det jo litt sånn hvor man har lyst til å reise, da. Hotel Cæsar, eksteriørbildene der er jo tatt nede fra Tinghus-området. Ja. Mens hvor de har tatt bildene av Fawlty Towers, det vet jeg ikke helt. Torquay. Det ligger der på ordentlig også. Ja, det skal liksom være det da. Ja, okay, det er jo liksom det er akkurat som om Hotel Cæsar-biljetten, det skal liksom være nede ved Tinghuset. Jeg vet ikke, vi har ikke fulgt så mye med på dialogen og så videre. Du valgte uten lyde, altså. Ja, det er åpenbart at Hotel Cæsar er et finere hotell, egentlig. Det er det som er planen. Mm. Men det som er problemet med Hotel Cæsar, da, det er jo at det er veldig dårlig manus og veldig dårlig lyssetting der. Ja. Mens på Hotel i særklasse så er det jo litt morsommere å være sammen. Det er jo John Cleese på pakker. Ja, ikke John Cleese, det er Basil. Ja, det er Basil, men jeg synes han er like morsom som John Cleese. For det er jo kanskje morsommere med John Cleese. Ja, til og med kanskje. Pluss at jeg synes det ser litt koselig ut bak i baren der i Hotel i særklasse, Fawlty Towers. Det sitter der sammen med han der obersten. Ja. Han er jo senil, da. Ja, men man trenger jo ikke snakke med alle disse folk. Man kan være for seg selv. Ja. Og det ligger i landlige omgivelser, og man kan bare gå og ture. Du var sånn ruralkis, jeg trodde du var mer en bydud. Ja, jeg er nok det, men jeg tror at du får liksom det blir roligere og finere på det. Det er litt så skummelt. For eksempel han Kim Kolstad, som har vært med i Hotel Cæsar. Hei, Kim. I alle tider. Jeg kjenner han litt, på en måte. Jeg har spilt inn en sånn såkalt pilot med han for mange år siden. Så vi er på hils. Men det som er spesielt, for da, han er vel han der August eller noe sånt, da. Han er jo i karakter, da. Så du er ikke, hallo, Kim! Hva er du mener? Jeg heter Jens August. Ja, du blir liksom ikke, selv om du kjenner skuespilleren, så kjenner du... Men sånn vil det jo bli med Sybil og alle de andre, og Manuel og sånn også. De bare, hei, jeg husker ikke han helt på ordentlig, jeg er sikkert Ramirez eller sånn. Hei, jeg drikker Ramirez, heter Manuel. Ja, jeg er stokkdom, jeg er fra Barcelona. Jo. Så
så det synes jeg, det er noe så på begge steder, ja. Men jeg ville nok også valgt Fawlty Towers, for jeg, da kan jeg reise, ja, Oslo har jeg vært, liksom. Ja, og England er jo kjempekult land å være i. Ja, det er ordentlig land å være i. Ja, jeg går for Fawlty Towers, så det er virkelig liksom koselig. Oss tre på Fawlty Towers. Ja. Kjempe kan du ha seminar der, vi? Vi tar siste dilemma. Rekker vi det? Vi har hatt litt dårlig tid. Ja, vi rekker det bare litt kjapt av, vet du. Det er fra Kristoffer. Hei, Kristoffer. Han skriver, alle tror du er Mette Hanekamhaug eller Audun Lysbakken hver gang du er på fest. Og det er bare når du er på fest. Når du kommer inn døra på festen, så tror alle at du er enten FRP's Mette Hanekamhaug eller SV's Audun Lysbakken. Men det går over i løpet av festen. Nei, det går over når du går fra festen igjen. Ok, så jeg, når jeg tar med noen hjem og ligger med dem, så ligger jeg med dem i den nye personen jeg er. Altså, nei, hvis du føler at festen fortsetter når du tar dem med deg hjem, så... Ja, ok, ja, det gjør det jo på en måte. Ja, men nei. Nei, ok. Festen er begrenset til et område, da. Ja, jeg går for Mette Hanekamhaug. Ja, jeg tror det er interessant å se hvordan folk ikke ser på henne. Ja, for det er noe... Men det er ikke sånn at du bare når du kommer på festen, «Åi, nå kommer Mette Hanekamhaug!» Og så i det når du kommer ut fra gangen, eller ut fra gangen og inn i stua, så sier Nei, du er Mette Hanekamhaug hele veien. Litt av grunnen til at jeg velger, jeg tror jeg har flere blå venner enn jeg har røde venner. Mm. Da jeg var yngre hadde jeg røde venner, men jo la jeg bak meg, for det er så barnslig. Mm. Og så har jeg fått blåere venner når jeg har blitt eldre, og da ville hun blitt tatt bedre imot enn Audun Lysbakken. Så er det jo morsomt å bare være i den lille kroppen hennes. Hvordan det føles liksom, å være så tydelig. Og hvis jeg er henne, så kan jeg, hvis jeg ikke liker det, kan jeg begå harakiri for eksempel. Ja. Jeg tror det er hirikara. Det er det elektriske forskjellet. Hvem går du for? Hanekam. Så samstemt vi er det. Tre på Hanekam her, altså. Da blir det morsomt hvis vi kommer på fest sammen, da. Kaos. Ja, nei, det var dilemmaer i dag. Vi skal dele ut t-skjorter til to av, ikke de beste, men to av de som har levert inn dilemmaer i dag. Litt senere. Vi skal snart ha dagen i dag. Før det, Biffy Clyro. Dette er Many of Horror. Dette er Radioresepsjonen. Radioresepsjonen. På P3. Hei, og hjertelig velkommen til dagen i dag. Mitt navn er Bjørte Kjøstheim. Hei, Steinar. Hei, Tore, som også er med meg i studio i dag. Det er 9. mai, 130. dagen i året. Og 9. mai er også Europadagen. Det er EUs unionsdag, så hadde vi vært med i EU fullt og helt da. Så hadde vi sikkert flagget i dag. Fullt og helt, vi er ikke med i EU. Nei, ikke bare. Men vi får masse direktiver fra EU. Ja, masse vi må følge. Ja. Så der nede har de da flaggdag i dag. Der nede, altså Finland. Der nede, også, der borte. Men flagger de med EU-flagget, eller sitt eget nasjonale flagg? Jeg tipper de flagger med begge deler, jeg. Det er så typisk, så to flagg skal man ha også. Ja, to flagg skal man ha også. Kasper og Jesper har navnet dag i dag. Nei! Ikke Jonathan. Er det kødd? Nei, det er ikke kødd. Det er dokumentar. Stopp. Ta back the truck up. Hva betyr det at Torbjørn Egner har tatt utgangspunkt i den navnedagen, eller har navnedagen blitt laget på grunnlag av Torbjørn Egners eventyr? Kasper, jeg vet ikke hvor gammelt det er med Jonathan, navnedagen. Men ikke Jonathan, det er så rart. Ja. Men Jonathan er bare han tjukke, han dummeste av rørene. Ja. Nei, men jeg tror Jonathan har en egen dag, altså. Ja, dette her er meget besynderlig, ja, og det er et eller annet lureri, for jeg har alltid vært veldig skeptisk til navnedag. Mm. Mm. Jeg føler at det bare er et påfunn som har kommet i en moderne tid, som noe en eller annen, jeg vet ikke helt hvem som har ansvaret. Jeg kjenner en som heter både Kasper og en som heter Jesper. Jeg også gjør det. Både Kasper og Jesper. Ja, Kasper og Jesper. Ikke Jonathan, kjenner ingen. Jo, jeg kjenner en adoptert fyr fra Holmland som jeg husker. Jeg er ikke sikker om det teller, men det er greit. Ole og Dole har de navndag i morgen, kanskje? Ja. Det har jeg ikke sett. Jeg har ikke undersøkt det. Og så har jeg hett Janette dagen etter hver igjen. Jeg skal si litt om hva som har skjedd i historien på denne dagen her. Ja vel. Masse spennende. 9. mai, altså i 1989, forbudet mot rullebrett /skateboard i Norge ble opphevet. Jeg hadde rullebrett før 1989. Du er råtøff. Jeg er råtøff. Ja, jeg sto ikke på det, jeg satt på det. Det er så vanskelig å stå. Ja, balanse, umulig å finne det. Mm. Ja. Jeg hadde aldri rullebrett. Jeg lånte ditt, jeg tror jeg. Det gjorde du. Ja. Det gjorde du. Men det ikke sånn. Det var et, hva skal jeg si, det var et barnerullebrett. Det var ikke sånn som man kan ta ollie med. Eller man kan ta ollie med det. Man kan ta ollie hvis man er ordentlig. Det er ollie for noe. Det er sånn du tar ene fot. La oss si du står da på rullebrettet. Ja. Så tar du den ene foten, dytter ned på kanten av brettet, og så tar du andre opp, og så spretter du opp. Ja, sånn, ja, jeg har sett det. Ja. Jeg synes, og den dag i dag, at rullebrett ikke egner seg særlig bra til som et framkomstmiddel. Nei, hva med longboard da? Jeg synes ikke det egner seg særlig. Jeg synes sykkel overgår de 1000 ganger. Og bil. Og bil, ja. Du kan ikke ta olje med bil, vet du. Nei, umulig.
Mm. Nok om den saken. Hva kan ikke drive og holde på nede på Rådhusplassen der med masse biler og skvett opp og... Hei, så jeg må stoppe dere der. Vi har 9. mai hvor var vi? I 1992 i USA vises siste episode av Pantertanter. Er det sånn? Ja. Og da dør alle tantene? Ja, jeg vet ikke om de... Ja, det skjer kanskje en eksplosjon faktisk... eller sånn i siste episode. Nei, det gjør det ikke. Hvilken tante liker du best? Nei, jeg husker... Ja, det hun skrulla var jo liksom skrulla, det beste. Ja. Hun liker hun streiteste, hun med helt hvitt hår. Ja, Betty, tror jeg det er nødt til. Ja, hun er skrulla, hun var jo en som var kåt også. Ja, det var det. Hun var veldig kåt, men hun var litt deiligere enn de andre tantene også. Jeg tror det var hun jeg likte best. Hvis, jeg kan bare si en ting. Hvis jeg hadde vært en TV-produsent, noen hadde kommet til meg med ideen om Pantertanter, så hadde jeg sagt, dette får tommelen ned fra meg. Jeg ser ikke, det sto, jeg ser ikke markedet, rett og slett. Nei. Og der, så feil kan man altså ta. Hva heter det på originalspråket? Panther Ants. Usikker. Hvorfor er det Pantertanter? Jeg skjønner ikke. Gi meg 2 sekunder, skal jeg se. The Golden Girls. Golden Girls. Helt annet. Dette er noe utenriks, ja det var utenriks det også da, men i 9. mai 1972, israelske kommandosoldater stormer... Kommandosoldater stormer et kapret Boeing-fly fra selskapet Sabena på flyplassen i Tel Aviv. 2 kaprere blir drept, 2 blir fanget, 6 passasjerer blir såret i kampene ombord i flyet. Kommandosoldatene... Kommandosalatene ledes av Ehud Barak og inkluderer Benjamin Netanyahu. Begge disse 2 blir senere israelske statsministerer. Nei, så ja. de var kommandosoldater? De var, ja, den ene leder hele dritten, og den andre var vanlige soldater, var med og kriget ombord der. Ja, det er noe sånn krigersk bakgrunn veldig ofte. Men de alle er jo, altså, de er jo i sånn 5 års verneplikt og sånn, vet du. Det er helt sjukt. Men det er jo likevel en stor tilfeldighet at det var akkurat de 2 da, som skulle være med på den operasjonen. Ja. Eller som konspiratorikerne meg liker å si, kanskje ikke. Nei, kanskje det var den jødiske verdensregjeringen som hadde bestemt hvem som skulle gjøre den operasjonen. Kanskje. Nok om den saken, vil jeg ha litt sånn bursdag i dag? Ja, det må bli kjapt. Billy Joel har bursdag i dag. Gratulerer med dagen. Og det er det? Det er det. Jens Bjørnebo døde i dag i 1976. Gratulerer med deg. Takk for meg! Det var det vi hadde i dagen i dag, redaksjonen. Ok, vi skal høre CLMD. Dette her er Black Eyes and Blue. Du hører på P3. Ja, hei til dere igjen. Her er Fleipolini eller Faktorama. Hallo. I dag med Bjarte Kjøstheim. Hei, Bjarte! Hei, Steinar, og hei, Tore. Hallo. Dere 2 brødre skal konkurrere mot hverandre i dag. Reglene er som følger. Dere får et ord fra meg, og det gjelder om å komme med den morsomste forklaringen dere kan på dette ordet, og det må være en fantasifull, tullete forklaring. Men, la oss si det sånn at Steinar kommer med en veldig morsom forklaring, og Steinar får poeng. Du får ikke poeng. Da får du, Tore, sjans til å komme med den ekte forklaringen og få poeng for det. Men... Du, Steinar, får også lov til å komme med en virkelig forklaring hvis du vil. Så dere kan i hver omgang få 2 poeng av hver. Eller man, det du sier er at man skal svare tulleforklaring og nekteforklaring. Ja, men du, hvis du er så fornøyd med din... Hvorfor skal jeg være fornøyd med en poeng? Nei, fornøyd, du kan få 2. Det er helt sant. Altså. Nei, jeg har ikke tenkt ordentlig gjennom... Ja, for jeg tenkte det skulle ikke være noe sånn at dere mister poeng på noe som helst tidspunkt. Nei, det er utrolig sympatisk tenkt da. Veldig sympatisk tenkt. Hvem har lyst til å begynne? Jeg! Ok, da er det eldste mann som begynner, Steinar begynner, og jeg spør deg, hva er kryologi? Kryologi er læren om kryol, som er altså selve bøyen på kvinners hår, hvis de har krøller da. Ja. Det er kryologi, altså forskningen på, på en måte hvor, på krøller. Ja. Men du ler det opp! Nei, du kan ikke ler det opp! Du trenger ikke si mer. Kryologi, det var kjempegøy. Tore, hva er kryologi? Kryologi er læren om kryo, som er det stoffet som er inne i ballene på hester. Altså hesteballene produserer noe som heter kryo, og det kan du drikke, og så blir du 3 ganger så høy som du opprinnelig var. Du prøvde å flørte med velkommen med ballepoenget. Steinar får poeng. Yes. Jeg skal si hva det var det faktisk er da. Ja, hva er det? Jeg vet ikke hva det er. Ja, du gir opp. Jeg gir opp, ja. Steinar, hva tror du kryologi er? Spiller ikke noe, jeg har fått et poeng, så jeg er mye. Jeg var så fornøyd med det. Du vil ikke ta et poeng til, da? Kryologi. Han vet ikke hva kryologi er. Jeg vet ikke. Kryologi er læren om snø og is. Det var det. Et poeng til Steinar. Vi går videre og spør Tore. Æse! Æse? Æse. Ja, jeg vet hva du tenker, men hva sier du? Æse, det er et israelsk reisebyrå.
Det var rett hjem. Ja, rett hjem. Steinar, æse var det. Æse, det er altså når du det er ekstrem muning, altså muning når du viser rumpa, for eksempel når du kjører forbi noen i trafikken. Så er det æse, det er også å legge hele hele brunøyet i klinen utover. Ja. Den får Tore, for den var så surprise. Det var morsomt det også. Det var, men det æse var er egentlig fra Ås, altså noe sånn gudegreier i norrøn mytologi. Ok, hva tror du, Tore? At det er å heve noe i gamle dager. Ja, du tenker på æse. Men æse er langhjelken i toppen på et fiskehjell. Jøss, fiskehjell, vet du hva det er. Det er der du henger tørr fisken. Det er der du henger tørr fisken. Ja, der, det skjønner jeg. Litt av en post. Ok, post. Hva er det Steiner skal begynne nå? Sakkarin. Sakkarin er det de måtte kutte ut og ha på bollene, for du har sukkat, rosin og sakkarin, men du kan ikke ha sakkarin på, for det er asbest i det, det var farlig, og mange døde faktisk på 50-60-tallet på grunn av sakkarin i boller da. Sakkarin i boller, kjempebra. Det skulle være morsomt. Tore, vær så god. Sakkarin. Sakkarin, det er et navn. Det er kvinneutgaven av Sakarias. Rett hjem. Den nå, rett hjem. Men jeg kan godt svare hva det egentlig er. Ja. Jeg tror det er... Tore får for morsomt poeng da. Jeg tror det er altså et søtningsmiddel som erstatter sukker i forskjellige situasjoner. Hva tror Steiner det? Jeg tror og egentlig også at det er et søtningsmiddel som erstatter sukker i... Men skal han få poeng for det? Ja, poeng for begge to. Så da er det 3-2. Nå leder han Tore. Tida er ute. Tore har vunnet! Playmolini! Faktorama 9. mai. 2012. Überfett! Takk for meg. Mer musikk. Dette er P3. Det var Carpe Diem med 1000 tegninger. Mange tegninger. Ja, veldig mange tegninger. Veldig fint levert, Carpe. Og jeg skal dele ut, eller vi skal dele ut 2 t-skjorter i dag til bidragsyttere til Dilemmaspalten. Og den ene som får t-skjorter i posten er Fredrik Tombre. Hei, Fredrik! Fredrik Tombre! Fredrik Tombre. Han sendte inn dilemma om, som ikke tok, dessverre, men likevel. Hva var dilemmaen? Det vil du helst være gaupe, fri og hele naturen åpen for deg, men fryse om vinteren og finne mat selv, eller kjæledyr type katt innom vinteren, liggende ved peisen, mat katt. I faste tidspunkter, katt. Men mest sannsynlig kastrert. Katt. Går for gaupe. Andre som får t-skjort i dag er Kristoffer Bore, som sendte inn dette med Mette Hanekamhaug eller Audun Lysbakken. Hei, Kristoffer. Gratulerer. Send meg deres adresser og størrelse, så skal jeg sende i posten til dere. Jeg skal skyte deg, Steinar. Ja, du skal ikke vise smerte. Du skal ikke skyte meg i leggen. Nei, det skal du ikke. Hvor skal jeg skyte deg? I låret. Jeg kan ikke få skyte deg i armen. Nei, det er ikke noen nye regler. Jeg får skyte deg i ryggen, ja. Nei, Bjørte. Hvorfor kunne det bli gæren bare fordi de får lov til å leke med pistolen? Ok, jeg var så redd ikke. Ta stram buksa. Stram buksa. Det var ikke vondt. Jeg skytter en gang til. Ja. Da begynner du å sitte. En til. Nei! Den siste sa Trond. Takk for at du hørte på her i dag. Bare hyggelig. Vi skal høre Casadores og Islands. Vi er tilbake igjen i morgen. Er vi ikke det? Ja, da er det stavmiks og masse kule. Hell yeah. Ha en fisefin dag! Fisefin dag! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK 3.